deg, Kevin. Se på dette her. En nydelig plass utenfor Bergen. Og i dag så ønsker jeg å snakke med deg om dette med spørsmål. Spørsmålene våre er svaret. Og hva mener jeg med det? I dag så fikk jeg mail fra ei som skriver at hun er på vei ned i et stort svart hull. Og hun klarer ikke å komme seg ut av det svarte hullet. Hun har gått gjennom to brudd, og hun stiller seg selv disse fantastiske spørsmålene som tappes for krefter. Og det er vanskelig å forstå hvor kraftfullt det er å bli bevisst over hva spørsmål å snakke til oss selv. Hva spørsmål stiller oss til oss selv? Hvordan kommuniserer oss til oss selv? Og det er en av nøklene for å klare å mestre livet. Så når vi havner i en krise, når vi er i en krisesituasjon, noe av det aller viktigste vi kan trene på da, ferdigheten av å stille oss spørsmål som gir oss noe, som støtter oss i stedet for spørsmål som tapper oss for krefter. Og det er jo det som målet mitt, at jeg skal hjelpe deg til en ressurssterk tilstand. For se bare ressursene som vi har rundt oss her nå. Sant? Vi har så enormt med ressurser, vi som er født i Norge. Og dette er jo et mindset. Det er en mindset å føle at vi har en overflod. Det er et mindset å føle at vi alltid har mangel. Og det er det vi er nødt til å klare. Vi er nødt til å komme til det mindsetet, wow, jeg har overflod, før at det blir overflod rundt oss. Og dette vil du forstå mer av hvis du følger etter mine webinarer. Men det som er så interessant nå, jeg skrev ned disse spørsmålene som hun stilte seg selv. Hun spør, hva gjør jeg som får alle forhold til å ta slutt? Ok, spør så skal du få svar. En mentaltrener for faktisk over 2000 år siden sa det. Det neste, hvorfor er jeg så enkel å kaste bort hver gang? Og du føler det du har fokus på, om det er sant eller ikke. Og spørsmålet vår som vi stiller oss til oss selv, det bestemmer vår fokus. Det bestemmer vår tenkning, og tenkningen skaper følelsene igjen. Hun stiller seg spørsmålet, når er liksom jeg den rette for noen, sant? Så igjen er fokus på mangel, og det er enormt smertefullt. Og det er da jeg liker å fortelle en historie om Stanislavski. Stanislavski, han har rett og slett opplevd et enormt mareritt, der han opplevde å se sin egen kone bli skutt, sine barn, rett og slett bli gasset. Det han opplevde da, det var at han fikk et spørsmål i hodet. Det var at jeg må ut herifra. Hvordan kan jeg komme ut herifra? Og spørsmålet, hvordan kan jeg komme ut herifra? Det var en av de tingene som gjorde at det reddet livet oss. For han ble så fokusert på hvordan kunne han komme ut herifra. Etter en dag så han en lastebil full med lik. Og han skjønte at hvis jeg hopper oppi der, jeg later som jeg er død, sant? Jeg er helt naken, så kan jeg bli fraktet utifra dette marerittet. Og det gjorde han. Han hoppet oppi, han lå der timesvis, han ble dumpet på en gravplass, og der lå han helt til det ble mørkt, og mange lik havnet oppå han, sant? Men allikevel, han klarte da å rømme til frihet. Så vi ser at de mest suksessrike, de har en evne til å stille seg selv bedre spørsmål. Mens de minst suksessrike, de stiller seg selv spørsmål, ser at de har fokus på tap, at de har mistet noe. Så til mer vi har fokus på at vi har mistet noe, det vanskeligere blir livet vårt. Så allerede om morgenen når vi vakner, hva spørsmål er det vi stiller oss selv? Stiller du deg selv spørsmålet, hva er det jeg er takknemlig for i dag? Hva er det jeg kan være glad for i dag? Så vil du få en helt annen dag enn når du stiller spørsmål som tapper deg for kreftet. Og jeg har fem, det som jeg kaller problemspørsmål, som jeg lærer vekk. I det vi kommer i utfordring, i det vi kommer i krise, så er det noe av det viktigste vi kan gjøre, å stille oss selv kvalitetsspørsmål. For kvalitetssspørsmål, det gir et kvalitetliv. Og det vil jeg fortelle i kveld, disse spørsmålene som vi trenger da å stille oss selv for å endre fokuset. Og hvorfor gjør oss dette? For hjernen vår har et system som vi kaller ROS, Reticular Activating System. Så tenk deg selv, du har en bevissthet og du har en underbevissthet. Men det som er så unikt, det er at underbevisstheten var 1 million ganger sterkere enn bevisstheten. Men bevisstheten er kaptein. Så når du da rett og slett stiller et spørsmål, så forteller du den underbevisste hjernen hva er det som er viktig å ha fokus på. Så når du da stiller et spørsmål, sant, hvorfor får jeg det aldri til, så vil du få svar på det. Den underbevisste hjernen vil gjøre det den kan for å bevise at du nettopp ikke får det til. Så det er kritisk viktig å bli klar over tenkningen vår. Det er derfor vi trenger å sette oss i stolen, lukke igjen øynene, sant, og tenke etter hva spørsmål er det jeg stiller meg selv.
Og vi må bli klar over disse spørsmålene, og vi må jobbe med å endre på disse spørsmålene for rett og slett å skape oss et nytt liv. Så med det så ønsker jeg deg en strålende dag. Lev sterkt og aldri, aldri gi opp.